Åter ett vårtegn. Nå er det liv i murtua. Da det blitt 15. april, og nå det, ja, det var snart en og en halv uke siden jeg var her sist. Det har smeltet veldig mye snø siden sist jeg var her. Så nå det ordentlig vår i skogen, altså. Jeg var veldig spent når jeg kom på her i dag, for natt ja, det var natt fredag andre. Ja. Da var det skikkelig alvorlig kraftig vind fra øst. Som gjorde, ja, jeg så jo på tur hit at det faktisk tre som var blåst ned. Så jeg var veldig spent på om teltet sto da. Og jo da, det i sin skjønneste orden. Så det er tydelig at den skogen foran meg her, den har
den har skjermet litt. Så nå skal jeg sette meg en tur inn i teltet her. Og i mellomtida, så når jeg sitter der og spekulerer og venter på at det skal skje ting, så kan jo dere få lov til å se noe annet vårtegn som er filmet den siste tida. Thank you.
Nei, da tror jeg vi pakker sammen og går hjem. Men før det så må vi gi signalet. Da er det mat. Nå må dere komme og spise. Da er det mat. Nå er det mat. Nå kommer og spise. Det er noe jeg har sagt hver gang. Mest for å... Forhåpentligvis at morgen hører det. Og skjønner at nå er ting på gang. Men vi får se. Nei. Da... Sett vi snuten hjemover. Vårtegn. Nå er det liv i murtua.